Ed? Ja, hvem ellers? Nei, hvem ellers? Nå var du skikkelig fjern. Oi? Ja. Hva var det du tenkte på? Nei, ikke noe spesielt. Ikke noe spesielt? Nei. Det går ikke an. Jo da. Ja vel. Blir du med, eller? Nei, sprø. Kom igjen, da! Nei, jeg kommer ikke på tåle. Er du feig, eller?